tror jeg vi skal få med noen løpere her. Og så skal vi ha litt kloke folk bak. Og så skal vi bygge det rundt Pål. Det ble Pål for Pål på. Det får bli Pål. Kanskje jeg får dratt lokka på litt ut av det området her da. Så du kakker litt på leggene og får det å springe etter deg. Tenk, så skal du ta noe sånn kokos på her, noe sånn. Ut på her. Hvis vi får frispark, enten om det er her eller her, så det er jeg som tar det. Så jeg kan køle på å sette opp da, og så køle mot Ranheim. Eventuelt så kan jeg kjappe meg og snu meg og skyte på Rosenborg før de har rukket å sitte opp mer. Vi skårer, så er det Rosenborg som får... Ja, ja, ja. Det er ikke dem som får innsloppen, liksom. Nei, begge deler, da. Jeg vet ikke. Det er ikke litt artig at du ikke skjønner. Det er ikke det artigste, tenker jeg. Ok, da kjører vi.